Hei alle sammen, da har jeg tenkt å juice litt med dere på mitt kjøkken med min whole slow juicer, som jeg vet at flere av dere har, eller som står på ønskelista til flere. Og er du med på juice detoxen min, så vet du at det å ha en god og riktig maskin er alfa og omega for din opplevelse, og ikke minst for utnytting av råvarer. Så jeg skal vise dere litt, jeg skal ikke lage noe sånn spesiell oppskrift, jeg skal vise dere litt grunnleggende og basic råvarer som vi bruker til juicing og juice detoxen generelt sett. Vi har selvfølgelig alltid litt ingefær med skalle på. Og hør, når du har en whole slow juicer som har et stort innvatningsrør, så trenger du ikke å dele opp bitene i så små mengder. Hele eplet, så lenge ikke det er det aller, aller største, men jeg har økologisk, da epler er noe av verdens mest sprøyta råvarer. Så de kjøper jeg alltid økologisk. Men se her, rett oppi, de slår han på. Jeg skal vise dere, jeg har en brødpose, plastikpose. Hvis du har nedbrukbare poser, så er jo selvfølgelig det det aller mest miljøvennlig, men nå har jeg ikke det akkurat nå. Men jeg putter den oppi, for så kan jeg bare ta den rett ut og hive pulpen i støvler hvis ikke jeg skal bruke den til noe baking eller noe annet. Og her kommer juicen med en skikkelig ordentlig drip stop. Så da er vi i gang med det. Nå har jeg hevet eplet mitt oppi. Det kan være at han trenger litt hjelp av pinnen, men vanligvis så trekker han inn selv. Nå blir det litt bråk her. Nå kan han se, jeg kan høre at han tygger, han kverner, og det er det en juice presse gjør. Den presser, han tygger, han kverner råvarene i stedet for en sentrifuge som river han fra hverandre. Og det kalles rett og slett kaldpressing, cold pressing. Akkurat som slow cooking, så har vi slow juicing. Så her ser dere avfallstoffene kommer ut her, eller pulpen, skiller ut alt. Det har ikke tatt av skallet, kjernen, ingenting, helt oppi. Så kommer det litt an på innmatningsrøret med tanke på størrelser. Men ingefær er ganske trevlig til, så tar ikke for store biter. Men nå så jo den oppe skall og alt, bare vask og skyl, gjør livet enkelt. Her har jeg hjertesalat. Den kan du i utgangspunktet bare dele i to hvis ikke den er så stor. Men med innmatningsrøret her så har jeg måttet dele den opp litt mer. Men her ser dere fin baby gem, hjertesalat som vi bruker, helt fantastisk. Oppi med den, og en ordentlig slow juice, presser bladgrønnsaker, betegress, spinat og også grønnkål er jo fantastisk. Jeg fikk ikke vanlig fersk, jeg har ferdig kuttet, men det funker det også. Så bare oppi med det, presser det litt igjennom her. Og så gjør maskinen jobben for meg. Her ser dere pulpen kommer ut. Og se her. Den er helt tørr, og det er det jeg pleier å si. En slow juicer som dette er dyrere i førstegangsinvestering, men billigere i bruk, fordi han utnytter råvarene så godt man absolutt kan. Og så får du mye mer næringsstoffer og en mye mer smakfull juice som du kan oppbevare i hvert fall i 2-3 dager, gjerne i mine lys- og luftete juiceflasker. Selleri, veldig trevlete, veldig tørt. Det er ingen maskin som kan juice bare selleri juice uten at det blir noe. Så du må veksle litt i denne. Skjær det opp i litt mindre biter. Dette er rett og slett fordi det er trevlete. Det er den beste måten å skjære det opp i mindre biter. Oppi med det. Og så gjerne veksle med litt mer vannholdig, ikke så trevlete råvarer innimellom slagene. Vi må alltid ha syre. Bruker sitron, bruker lime. Jeg bare grovskjærer vekk det verste av skallet, så det ikke blir alt for mye, for det kan bli litt bittert, litt trevlig til for maskinen. Men vi må ha syre, og det virker også basedannende på kroppen, gir masse antioxidanter, regulerer blodsukkeret, og så gir det kjempegod smak. Litt hjertesalat igjen. Skal jeg vise dere igjen, hiver vi hjertet oppi. Og maskinen gjør jobben for oss. Så har du en ordentlig skikkelig dripstop. Her ser du det kommer ut. Pulpen der. Sier sånn.
så har jeg masse deilig helsebringende grønn juice her. Godt for deg, godt for helsa, godt for kroppen. Juicy vei.